det mat påvirker oss mye mer enn det vi tror. Alle barn og unge med sykelig overvekt, de har rett på prioritert helsehjelp. Det hjelper best hvis foreldrene er involvert, og hvis man begynner tidlig med behandlingen. Jeg tror at de ungdommene som er overvektige selv, de har et ønske om at noen kan bidra med hjelp til dem. Siden det er så tabu som det, så er det veldig vanskelig å være den som er stor. Jeg hadde problemer med overvekt, det har jeg hatt siden jeg var liten. Og så var jeg hos legen og fikk henvisning til poliklinikk for overvekt. Det var veldig nyttig. Jeg ble mye gladere, og jeg snakket lettere med folk og ikke stengte meg sånn inne. Før så gjemte jeg meg gjerne en krok vekk fra folk. Jeg tenker det er viktig å ikke være redd for å snakke med den som er overvektig. Det var jo ikke noe gøy å snakke om, for det er et veldig sårt tema. Det er jo selvfølgelig slitsomt, men det får jo positiv effekt. Hvis man har uttalt fedme og bor isolert til da, i Norge, så vil man alltid ta en helsestasjon eller skole til å forholde seg til. Og da vil man alltid kunne få den første hjelpen. Men til å få mer eksperthjelp, så må man gjerne reise i dag. Hva gjelder behandling av overvektig fedme, så har vi her ved poliklinikk for overvekt to behandlingstilbud, som begge to er egentlig livsstilsbehandlinger. Hovedbehandlingen på barn og unge, det går ut på at barnet kommer til en vurderingstime hos lege. De kommer videre til en utredningsdag der de møter vårt tverrfaglige team. Helsesøster tar imot barnet 2-3 uker etter utredningsdagen, og da har vi i mellomtiden laget en behandlingsplan. Vi har fulgt dem opp i 2 år, og så har vi da sett hvordan det har gått 2 år etterpå. Den andre behandlingen vår, som familiær atferdsbehandling. Det er en strukturert behandlingsform der vi følger opp barnet og familien over 17 uker. Vi var så heldige at vi fikk være med i et prosjekt. Vi ble veldig godt tatt imot. Her har vi en mer intens oppfølging for å få til struktur i hverdagen. Tonje og jeg måtte hver kveld sette oss sammen og snakke om dagen. Ja, hvis du sover veldig dårlig, så er det vanskelig å trene, og du spiser lettere usunne ting. Det er bedre å legge om kostholdet til noe sunt, og dermed bli slankere. Jeg har begynt på treningssenter. Det gjorde jeg ikke før behandlingen. Da hadde jeg ikke trent noe på nesten 2 år. Så det var veldig godt å begynne å trene igjen. Jeg hadde veldig plaget med ryggen. Jeg hadde svak knær og ankler. Mens når jeg ble mindre, da ble det bedre. Vi hjelper dem med å finne gode motivasjonskilder som kan gjøre til at de opplever mestring med det de holder på med. Det var kjekt å få tilbakemelding, positiv tilbakemelding. Jeg savner at det ikke varte lenger enn det gjorde. Årsaken til fedme er for mye stillesitting og for mye bruk av usunn mat. Arv, miljø, stoffskifte, livsvilkår. Det går nesten litt på økonomien. Du ser at de som har lite penger kjøper jo billig mat, som oftest er veldig usunn. Depresjon, tidligere opplevelser i livet, trøstespising. Vi er glad i mat, og vi har veldig mye tilgang til det. Altså, det er ikke bare at den her, han spiser for mye og beveger seg for lite. Hvilken type bakterier vi har i tarmer, for eksempel, det er ny kunnskap om det. Det kan også påvirke hvor lett vi legger på oss. Det er mange hundre gener som også påvirker hvor store vi er. Genene våre har ikke endret seg mye, men omgivelsene våre har endret seg mye i løpet av de siste 10 årene. I dag så er det opp til 1/5 av norske barn som er for tunge. Og fedme er når vekten er blitt uhensiktsmessig stor, og det er fare for helsemessige konsekvenser. Til å få bukt med problemet, så må man få til bærekraftige endringer i livsstilen sin, som fører til at vår natur, vår biologi, kan leve i større harmoni med omgivelsene. Det er egentlig det som er kjernen i vårt arbeid. Det er det som vi prøver å få til her.